Hvis du skulle gitt meg fantasy, da? Jeg skjønner jo ikke det så godt, da. Nei, men hvis du skal ta på utseendet, da, for det er det første man ser. Du skal ikke juge. Kanskje en... Nei, pony! Skjønner du? Tone? Nei, pony! Er vi der, eller? Følte du ikke helt igjen? Nei, pony! Velkommen til Knappen, et speeddatingprogram. Når knappen blir grønn, kan hver av deltakerne trykke på knappen og bytte ut daten sin med en ny person. Hvis begge to holder ut i 10 minutter, vinner de en ny date der alt er gratis. Hei. Halla. Andreas. Malin. Hyggelig. Hyggelig. Hvordan går det? Nei, altså det går jo relativt greit. Du gjør det. Ja. Men hvordan står det til hos deg? Bra. Hva er det du driver med nå? Jeg er sykepleier. Sykepleier, ja. Hva er det du driver med da? Jeg har et rekrutteringsselskap. Ja. Og så på siden så banker jeg dører. Hæ? Banker dører? Dørsalg. Å, ja, sammen, ja. Ja, okay. Yes. Og det er bare å leve, ass. Ja. Men, fuck, ass. Ja, hvor mye tror du jeg tjener? TikTok og dørsalger? Ja. 450 000 i året. Ja, ligger på rundt 1 million. Ja. Boom! Hei. Hallo. Benjamin, hyggelig. Malin. Hyggelig. Jeg gir en klem, ja, hvis det var greit. Ja, det er veldig greit. Jeg var litt på frem på deg. Går det bra? Det går veldig bra. Ja. Herregud med deg. Ja, det går bra. Opa. Skal vi se. Føler du at det er god kjemi mellom oss? Ja, herregud. Hvorfor ikke liksom? Jeg føler at det er, for du er blond. Det er det beste jeg vet. Blond damer, ja. Og så har du blå øyne. Ja. Grønne, ja, blå, ja. Det er jo magisk. Da tikker det litt bort. Ja, det er bare sånn med en gang. Ja. Og så virker det jo veldig hyggelig også. Jo, hyggelig rett å prate med oss, så det er jævla greit det. Du også. Ja, takk. Ja. Mamma sendte meg på kor som liten. Hæ? Kor. Ja. Og så er jeg selvfølgelig en ynglingssang. Ok. Vil du at jeg skal bare ta den for deg? Ok. Sorry hvis det ler, altså. Det er ikke det, for at det er følsomt. Veldig mye å få ut, da. Skjønner jeg mener. Ja. Oh, I should have bought you flowers and held your hand. Should give you all my hours when I was your man. Take you to every party cause all you wanted would do was dance. Now my baby's dancing, but you're dancing with another man. Skjønner du? Tror ikke du skal gjøre en karriere ut av det? Ja! Fy faen! Herregud, jeg hilser deg, hvis det er greit. Ja. Hyggelig, det er min. Hei, hyggelig. Hyggelig. Du er blond, du også. Jo, ja, nå vi matcher jo. Ja, jævlig også. Ja. Du er rosa, det er jo ikke jeg da. Men, nei, men det kan vi fikse. Jeg vet ikke om lilla heter, for han er dårlig på farger. Men du er afro, eller? Nei, jeg er faktisk sånn. Men du bor der. Nei, jeg bor i Kristiansand. Du bor i Kristiansand? Ja. Hva har du drivet med der? Bare... Jeg har jobbet som akrobatikkinstruktør og i barnehage. I barnehage? Men første du sa var? Akrobatikkinstruktør. Og det er? Jeg henger i sånn tau i taket, og i ring og i pole. Jesus. Ja. Og du er den typen? Ja, det er jo... Ja. Oi, nei. Hvor mange tror du har lukket med? 70. Ok. Vurderte 100-tallet her, men... Ja, nei, ikke enda. Mm. Neida, nei. 35. Så er det 43, da. Ok, nå skal vi ikke oute meg helt, men hvor mange har du? Privat, men mamma, sorry. På en jævla god dag, da. 41, kanskje? 41? Mm. Da har du mindre enn meg. Jeg trodde du var sånn fuckboy. Du ser jo litt sånn fuckboy ut. Nei, jeg bare føler ikke helt connection. Nei. Hallo. Hallo. Hei, hei. Jensine. Ja, hyggelig, Benjamin. Hyggelig. Ja, brunette, nå er vi i gang. Ja. Og du er fra? Bodø. Bodø, ja. Hvor er du fra? Jeg er fra Horten. Ja. Du bor i Oslo, eller? Ja. Ja, studerer. Nei, jeg bare jobber. Hvor jobber du da? Jeg jobber litt forskjellig, ja. Men litt sånn restaurantbransje og sånt. Ja, det passer sikkert veldig bra, det. Men, du, hører du? Jeg bare egentlig bor hjemme, og så jobber jeg litt på hele tiden. Så, ja. Drikker jeg i helgen nå, koser meg. Jeg er litt vågal, for å si det sånn. Liker å ta livet som det kommer, så jeg stresser ikke med noen ting. Studerer du, eller? Nei. Er du tiltrukket av meg? Ja, det... Å, fy faen. Det var på tide, det, da. Hallo! Hallo! Jens Jonas, hei! Hyggelig. Hei, hyggelig. Hva er din go-to-guy, liksom? Godt spørsmål. Alt annet enn meg, antagelig. Eller? Nei.
Ok, hva er din go-to guy, liksom? En gutt med gode verdier og ambisjoner, og som ser bra ut. Ok, altså, liker du at det er en politisk mening, eller liker du at på en måte... Ikke politisk mening, nødvendigvis bare gode verdier. Gode verdier, familieverdier, og altså, ja. At man er good med familien, det er bra. Ja, ikke nødvendigvis bare at man er en bra person, da. Ja, ok. Mm. Mens humor eller utseende? Eller er det en god mix? Ok, og så helt ærlig, jeg tror det er en ærlig review. Hvis du skal rate meg fra 1 til 10, da? Jeg skjønner jo ikke det så godt, da. Nei, men hvis du skal ta på utseendet, for det er det første man ser. Du skal ikke uge. Kanskje en 5-er? 5-er er det bra, da. Ok, så liker du eldre eller yngre gutter? Eldre. Ja, hvor gammel er du? Jeg er 20. Du er 20? Ok. Setter du pris på en filmkveld, eller vil du gå ut på feste med typen, liksom? Begge deler er bra. Ja. Hva er det beste stedet du har vært i utlandet? Er det... Italia, kanskje. Ok, hva tenker du om Spania? Jeg liker Spania veldig godt, altså. Ok, hva er det beste stedet du har vært i Spania? Jeg synes Barcelona er veldig fint. Barcelona er fint? Mm. Du liker storby, shopping og liksom champagne og god stemning? Ja, ja. Ja, 100%. Ok, men hyggelig. Ja. Faen! Jævla! Hallo! Jensine er hyggelig. Patrick. Veldig hyggelig. Du har sterkt håndtrykk. Ja, det er viktig å ha sterkt håndtrykk. Det er det. Det viser bare hvor viktig det er når man hilser, sant? Mm. Hvor gammel er du? 21. Du da? Jeg er 20. Ja, det er jo en fin match, det. Det er det. Ja. Du syns det? Mm-hmm. Det er bra. Hva driver du med, da? Jeg driver med litt forskjellig. Jeg driver med sport, og så jobber jeg bare på siden, egentlig. Hva jobber du som, da? Jeg jobber litt i restaurantbransjen. Også litt som modell. Modell, ja. Jeg kan se det, ja. Ja, du kan det. Ja. Ja, enn du? Jeg er bartender og telefonseller. Oi, så du er god... En tøff bransje. Det er det. Så du er god med salg, da? Ja. Jeg ser du ser på den knappen. Ja, jeg må se. Du må se hva? Nei, men det er viktig å følge med. Jeg er observant. Du er det. Motherfucker!